dag skal vi prøve å finne ut hvem som kjæresten blant 5 tilfeldige gutter. Det vil være 4 runder. Gutta får stille spørsmål for å finne ut hvem av guttene som faktisk hennes dype kjærlighet. Hei. Hallo. Søstera mi, eller? Det tror jeg ikke. Nei. Ligner du ikke det hele tatt? 8 av 10 lokallag. Ja, så for å få litt info om deg, så kan du bare introdusere deg selv. Ja, jeg heter Mathilde. Jeg 20 år, kommer fra Elverum. Jeg jobber på en ungdomsskole nå. Jeg er veldig glad i å trene og gå turer. Ja, og du er et forhold? Jeg er et forhold. Ja. Okay. Hvor lenge har du vært i det forholdet? Cirka et år. Cirka et år, ja. Du jobber habilt da, når du er 20 år. Inn i verste perioden. Ja. Oi. Hvem fra Elverum her? Skal vi la dem bare få prate ut, eller? Skal vi gå på nummer da? Nummer 1. 1, 2, 3, 4 og 5. Ja. Nummer 1. Kan du fortelle oss litt om hvordan dere ble kjent? Hva sa du nå? Hvordan dere ble kjent? Hæ? Hvordan dere møttes? Jeg har hørt deg, jeg tuller. Ja. Okay. Ja. Nei. Ok, kjør. Det er en morsom historie, det. Det er litt over et år siden, da. Ja. Litt over et år siden. Så var jeg på Bygdøy med noen av guttene mine. Spille basketball, bade, svømme, ikke sant? Det vanlige. Og så jeg så henne. En liten god bit. Det er sånn, ok, greit. Skal jeg skyte skuddet mitt, eller skal jeg ikke skyte skuddet mitt? Og det er sånn, når du har den følelsen sikkert sånn, faen, skal jeg gjøre det, skal jeg ikke gjøre det, skal jeg ikke gjøre det? Så sa jeg, ok, vet du hva, fuck, bare la meg gjøre det. Så spurte jeg, kan jeg få nummeret ditt? Fordi fuck, Snap, den bruker Snap. Og det resten historien egentlig. Nummeret. Jeg spurte om nummeret. Ja. Ok, men vi kan jo bare gå videre da, og høre, for det er jo du som typen hennes, sant? Jeg er typen til Mathilde. Ja. Riktig. Hvordan møttes dere? Jeg er fra Gjøvik, som ikke er så langt fra Elverum. Eller Hamar, feil side av Mjøsa, som noen sier. Så møttes jeg gjennom noen fellesvenner der da. Ja. Michelle heter hun. Og så fikk jeg snappen hennes, og så snappet vi. Så var jeg litt ensom på det tidspunktet. Så jeg var ganske på, og så fikk jeg til å møtes, og så klikket vi bare bra. Ja. Drakk en milkshake, ikke spiste på Mac-eren. Og så gikk det egentlig ganske bra deretter. Sånn, så var det matchen. Klikk, kjemi, 03. Og du? Det er 20 år du også? 21. Nummer 3. Yes, ja, jeg møtte jo Mathilde på internatskolen for nå, ja, det blir jo 2 år siden nå snart, til høsten. Og så gikk vi jo samme klasse og sånn, så det startet jo egentlig med at første dagen så skulle vi til lunsjen da. Og så vi hadde rom i samme korridor, så hun gikk først mot lunsjen, og så kom jeg litt foran i korridoren ut, så da så jeg henne. Og så begge skjønte jo hvor hverandre skulle. Så da var det på en måte, når vi gikk så å si ved siden av hverandre, så var det liksom naturlig da, å starte en samtale. Så da spurte jeg litt sånn, hvor er du fra? Elverum? Ja, jeg er fra Asker. Sånne ting, og så lo vi litt og sånn, og så gikk jo ting litt opp og ned i løpet av året, men så ble vi sammen. Satt inn støtet der, ja. 1 år siden september. Ja, ok, den gjorde dere motstand. Et kort år, men nummer 4. Ja, vi møttes på folkehøyskole. Der klikket vi godt, vi hadde god kjemi. Og så var vi sammen hele sommeren etter det. Da var vi på Stavern og lignende. Ja. Jeg flyttet til Oslo, men vi valgte å holde kontakten. Og nå flytter vi også til Oslo ganske snart. Så ting er bare tipptopp. Ja, Stavern, ja, hun er 20, ok. Ok, siste, hvordan er du typen til Martine? Mathilde. Okay. Vi møttes på byen i Elverum. Ganske lenge siden egentlig, og så mistet vi litt kontakten, jeg fikk snappen hennes. Og så møttes vi hverandre litt senere, i påsken i fjor. Det ble en god vibe, og så ble vi sammen i juni i fjor da. Han har fulgt med! Han telt månedene. Fuck, ass. Det er litt usaklig, men jeg må bare skyte her. Nummer 2 minner meg jævlig om Matti. Ja! Matti? Ja, jeg tenker på det. Han er helt lik. Hvem er det? Matti, han. Mathias? Han er ikke mørk. Vilken! Jeg har aldri sett en så stor lookalike av Matti. Få med et bilde av Matti. Ok. Det er noen gode Jeg tenker Stavern. Jeg tror ikke hun var 20 år når hun snakket om at man kan være 19 og komme inn da.
Kan man det? Det er bare 20. Ikke pallet. Jeg har sett det helt ned i 17-17-årsalderen. De klarer å komme seg inn. Men jeg føler at nummer 3 er veldig troverdig. Han gikk var mer detaljer i den historien. Jeg sier du husker så mye detaljer. Hva var det til lunsj i kantina den dagen da? Jeg tror det var en sånn suppe med sånn pølser og sånn løk og grønnsakssuppe med sånn pølser. Jeg husker det var et eller annet sånt. Bullshit! Med sånn flappbrød og sånn. Okay. Du husker jo ikke, sant? Jo, hvis det er storm. Jeg så hun, da husker jeg hva jeg hadde i munnen, liksom da. Det var ikke nesten som hadde pølse i munnen da. Hvilken internatskole var det? Jeg synes de to første... Hvem faen snakker sånn om når du møter dama di? Jeg var og så måtte jeg bare, skal jeg skyte skuddet mitt? Nei, hvem faen bruker Snap? Jeg skal ha SMS. Kanskje han er litt på den gamle måten da. Og da ønsker jeg, ikke via Snap, han skal opp, prat, bli veldig forelsket der og da. Gjør det via melding. Old school. Old school, ja. Bra. Og nummer 2, svaret for nummer 1, det er bra. Hvem er minst troverdige, gutta? Jeg tenker kanskje 1 og 4. Jeg synes... 4? Jeg synes han er en av de mest troverdige. Møttes på Stavern. Synes det høres jævla legit. Jeg synes det kan høres legitimt ut da. Gjør det? Ja, jeg synes nummer 1, ja, at det begynner min bullshit-detektor og... basket med gutta, og så skal jeg skyte meg shot. Ja. Jeg tror at det er ikke mange forhold som møtes på Stavern som holder i et år, ass. Nei, men vi møttes på Folkehøgskolen i Elverum. Ja, det var det han sa. Vi dro på Stavern sammen. Vi dro på Stavern sammen, ja. Sorry. Camp eller hotell? Da har du enda mer believable, faktisk da. På camp? Nei, jeg bor i Sandefjord, så jeg er rett til Stavern. Ok. Når flytter dere sammen? Bodde du hos deg? Vi bodde hos meg, ja. Ok. Jeg føler at nummer 1 skal ut. Ja, vi må jo teste den litt da, før vi chipper den ut. Så hvis dere har vært i et forhold i et år, da har man jo mye man har gått gjennom og sett av hverandre. Hva er det beste minnet? Sommeren i fjor, det gikk jo ganske fort. Men i august så dro vi på restaurant og spiste litt italiensk pizza. Så hadde hun fikset en overraskelse da. Og hun sa, gjett hvor vi skal. Så sa jeg, ok, nei, jeg vet ikke. Og så sa hun, greit, jeg gir deg en bokstav. T. Ok, jeg tenkte, hva faen er det som starter på T? Så jeg bare satt der. Hva faen er det som skjer? Så sa hun, greit, jeg sier det, vi skal få Tusenfryd. Da tok vi turen. Fy faen. Rett opp i Speedspider, ja. Var det nice da? Det var nice? Det var nice, ja. Speedmonster, Thunder Coaster. Det er litt sånn old fashion da. Dra til Tusenfryd, ha mobilnummeret. Dele sukkerspinn. Det gir jo litt mening. Ja, det er faktisk... Men det er litt weird. Nummer 5 da, han føler jeg har sluppet litt inn i radaren, ass. Han har ikke sagt så mye, bare prøvde å snike deg videre i rundene. Er det egentlig dama di, eller? Det er det. Hvilken dato ble dere sammen? 8. juni 2023. Er du lille eller store skje? Satan, den er kjapp, ass! Jeg liker egentlig å være lille skje, faktisk. Men store skje er jo selvfølgelig der jeg bør være, da. Du jobber deg mot den store skje? Ja, altså... Ja. Hva er det beste? Så ærlig skal jeg være. Ja. Kjapt spørsmål, nummer 5. Navnet på foreldrene deres. Gry og Tor Atle. Mordo. Fy. Morten og Trine. Oi! Gutter. Ok, nummer 4. Hva tror du foreldre heter? Det er Hans og Frida. Det er Hans. Jeg håper, skal jeg være helt ærlig, nummer 1 med tanke på hvordan du har gått frem og hvordan du forklarer forholdet. Men dessverre så må jeg si at jeg tror at nummer 1 er bullshit. Jeg stemmer nummer 4. Yes. Du stemmer nummer 4? Ja. For du kjøper ikke folkehøyskole-looken? Nei, det gir ikke helt mening. Møttes på folkehøyskole, går kledd som at han kommer rett ut av BI. Og så hun var med og bodde hjemme hos han når han var på Stavernfestivalen. Det henger ikke helt på greip, altså. Men se på stilen da. Det kan hende at det er en match på stil der. Ser du like sko som nummer 5? Ja. De har vært på shoppa sammen. Og lik bukse. Oskar, hva tror du? Ja, det lyser nok mest bullshit for meg hos nummer 1. Jeg backer faktisk da. Jeg synes den der historien på Bygdøy virker litt merkelig, fordi folk fra Elverum drakk ikke til Bygdøy og spiller volleyball og henger og chiller rundt der, altså. De hater jo folk fra Bygdøy og Oslo-folk, og jeg tror ikke de har sett havet noen gang, folk som er fra Elverum. Jeg håper at han er sammen da.
men dessverre. Må si ha det til dama. Ja. Nei, det der var ikke dama, ass. Jeg kommer ikke over den Matti-lookaleken, ass. Ok, da har jeg... Vi kan starte i motsatt rekkefølge, tenker jeg da. Har Mathilde noen ekser? Og hva synes du i så fall om de? Ja, hun har en eks. Og jeg går ikke veldig godt overens for øyeblikket, men nå spiller jeg fotball med han. Så de klikker ganske bra nå, det gjør vi. Men før det så vil jeg ikke si vi var bestevenner med. Men ikke noe mot han, veldig hyggelig fyr. Ja. Du har blitt venner med han? Ja, venner litt å ta, men vi spiller på samme fotball, så vi må kanskje komme overens. Det er jo voksen, helt umulig, da, Baris. Ok, neste, nummer 4. Hun har 2 ekser, men det var lenge før meg, så jeg tenker at det er fortid. Men jeg tenker litt tilbake på det da. Bare... Ungdom og barneskolen, liksom? ikke ungdom og barneskolen, men ja. Nei, hun hadde jo en eks på ungdomsskolen, som jeg synes jo er synd at hun hadde, men jeg tenker jo at det er fortid, og at jeg er bedre enn han da. Du oppgraderte det? Nei, hun har en eks. De var sammen lenge, i sånn 4-5 år. 4-5 år? 4-5 år var de sammen. De var sammen fra barneskolen, liksom. Og gjennom ungdomsskolen. Du var sammen halve livet hennes, liksom? Halve livet hennes. Husker du hva som skjedde? Kvarte. 25%. Husker du hva som skjedde mellom dem? Nei, annet enn at han var dust da. Det var det eneste, egentlig. Han var bare, jeg tror de vokste fra hverandre, og så var det noe sånn at han var litt rasshøl, liksom. Ja. Hva er det beste minnet dere to har hatt sammen da? Farsund-tur. En uke i Farsund. På Sørland i sommer. Ja. Han virker veldig Det var veldig koselig. Ja. Piknik og druer og spekeskinka. Okay, ikke tenk på det, ikke tenk på det. Ja, du tror på Kalanas, ass. Takk, Henrik. Det er bra, Karlsen. Ok, vi kan fortsette samme spørsmål videre da. Nei, det må jo være da vi var i Firenze sammen i påsken. Firenze? Ja, det var liksom bursdagsgaven hennes da, til meg. Ja, det er kult by i påsken. Det var veldig fint. Faktisk. Roma er kanskje fetere, men i påsken. For om det er jo Vatikanen sånn, vet du. Nummer 4 er Stavern som er best minne. Nei, best minne må være på folkehøyskolen. Der bodde vi så å si sammen da. Ja. Så da var det mye gøy. Mye klining i gangene og sånn. Ja, så å si. Kanskje det kommer da. Det er litt fy-fy på folkehøyskolen. Det er ikke det. Det er ikke det, nei? Nei. Ok. Frie tøyler. Er det sånn som det er sånn high school musical og sånn, eller? Det er ikke helt high school musical, nei. Nei. Men det er ikke formelt, på en måte. Nei. Nummer 5. Det må nok ha vært julegava mi da vi dro til Budapest rett etter påsken. Så var vi i Budapest i 4 dager. Kjempebra. Ja. Folk er god, ass! Folk er faen meg sjuk! Forberedt historie. All right. Yo. Den er grei. Alle her er believable. Bortsett fra kanskje folkehøyskolen, synes jeg er minst sånn. Ja. Hvis man har vært sammen i 1 år, da har man jo gjort noe minneverdig. Kanskje det, ja. Og jeg synes i hvert fall 1, 2 og 4 da, har jo bra sånn spesifikk good shit, liksom. Ja, men da er det jo, altså, en ting jeg tenker kan avgjøre litt det her da, hvis vi er i tvil, er jo hvis de prøver å gi hverandre en klem. Hvis alle... Han nørte ikke et halvt sekund engang. Og det var litt gniging på bakryggen her Du må kjøre 2 hender, altså! Ja. Ok. Vinn! Uansett hvem dame er, nå må du passe på nummer 1 og nummer 4 her, for det var faen meg tafsing omtrent fra begge to, ass. Hvis ikke nummer 1 var dama-typen før, så er det i hvert fall etterpå. Nei, men nummer 3, eller det, du som er nummer 3 nå da, det der var ikke troverdig kosing, det var sånn, faen, jeg må jo kose. Ja, det var sånn Det ser ut som du liksom takker stefaren din i konfirmasjonen, liksom. Vi må stemme, gutta. Jeg står på valget mitt, at det er noe nummer 3. Han er ikke typen, altså. Nei, altså av de som er her nå. Ja, siden nummer 3, ja. Jeg også stemmer ut nummer 3, ass. Det er helt obvious. Ja, jeg heller over på din side på akkurat det, Baris, og må nok følge din. Ja, nummer 3. Ja, den enhåndsklemmen her går ikke. Jeg tipper nummer 3 også. Så da, dessverre, du må... Ja, du må si ha det til dama di, da. Ja. Ha det.
Det 3 gode bullshittere her, ass. Carlos liksom romantiker, han. Ja, hva kan man si? Hvem den romantiske i forholdet? Det meg da. Det jeg som drar henne med på alle flotte tingene. Men hun ganske romantisk hun også. Hun veldig flink på å charmere meg og, hva skal jeg si, holde meg under vugga, sånn som en dame skal gjøre da. Please mannen med å holde han i ro og passe på at man ikke gjør tull med gutta. Ja. Bare litt sånn streng. Ja, litt streng, men det litt romantisk, tror du meg, det litt gammeldags. Det sånn alle gamle forhold skal være, i hvert fall. Det faktisk det. Men dra oss gjennom da, etter en dag på jobb eller skole eller hva dere driver med da. På en fredagskveld, det bare dere 2. Hva det dere gjør da? På en typisk fredagskveld? På en fredagskveld, sier vi ikke har trent, da sitter vi hjemme, ser på noe norsk TV. Om det guttashow eller om det 71 grader nord, eller TV Norge, eller hva enn det skal være. Vi bare lekser den og spiser smågodt. Hva tror du kjærlighetsparet gjør, liksom? Om dere sammen eller ikke, jeg tror det her bra. Det bra race, ass. Ja, takk. Og dere? Nei, altså, vi pleier å dra ut og drikke med venner og sånn i helgene. Så på fredager så har vi ofte 2 ting vi gjør. Enten å se på serie, som da Thomas Giertsen helt perfekt, da, som var en serie hvor vi lo veldig mye sammen av de samme scenene. Da merket jeg at hun var den ene da, på internaten som jeg var best med. Og så, ellers så spiller vi squash i hallen. Det ingen som snakker sånn, vel? Vi lo av de samme scenene. Det var... Kjærlighetspar jo ikke så romantisk. Det? Du og dama di så romantisk? Ja, mer. Nei! Jo. Vi leier hender på stranden. Snorre en håpløs romantiker. Ok, siste da. Nei, altså på fredagskveldene så pleier jo som jeg, både jeg og Mathilde noen sånne utemennesker, så vi ikke veldig ofte ute. Men Mathilde har jo hund, og vi pleier å gå turer med hunden. Og det så bare snakke, slappe av, og ha det veldig koselig. Vet du hva? Du litt på det, Men hun ung til å ha hund, da. Se øya på henne. Du ser ut som en hundemenneske. Hun fra Elverum. Det gir mening. Ja, da har du hund. Du ser ut som en golden retriever. Jeg tipper mops, Mops! Men ser hun ut som den vanlige dama du møter på Louise, liksom? Eller Nei, hun ser veldig sånn snill og ordentlig ut. Ja. Hun veldig ordentlig. Veldig ordentlig. Ja, men du faktisk ordentlig. Nei, fy fader. Hun kan være gæren også, altså. Må ikke la dere lure. Herregud! Men jeg synes nummer 2 her litt... Ja, han synes jeg var mest opp, jeg også. Men jeg har et spørsmål til mens vi har 3 her. Hva deres foretrekkende sexposisjon? Nei! Henrik, vi ferdig med det her nå! Vi må ta han! Nei, vi ferdig med den. Vi må ha han! Nei! Da blir alt så nasty. Det blir for... Nei, vi er ferdig med det. Må jeg svare? Nei. Har vi noen andre spørsmål? Jeg synes i utgangspunktet her nå at nummer 2 kanskje ligner mest på typen. De sånn lik i blikkene her. Men historien hans gir kanskje minst mening også. Ja, jeg synes det. Og en person fra Asker ville aldri falt for noen fra Elverum. Det ligger bare ikke i... Jeg vet ikke hva Elverum Det strider for mye mot deres natur. Nei, jeg synes nummer 2 ikke henger helt på greip. Det ikke noe kjærlighet der, ass. Ja, men det ikke noe gøy det var også den dårligste klemmen i stad. Ja, det synes jeg. Men det jo ikke noe gøy når dama sitter og klemmer 2 andre og forteller kjærlighetshistorier. Da skjønner jeg at vi kan bli litt ukomfortable. Da må du få meg vise, da. Jeg tror du blir mer gira på å steppe opp, ja. Da løfter du den opp og kaster den rundt. Jeg ganske komfortabel med å chippe ut nummer 2. Ja, jeg også. Skal vi gjøre det? Ja, nummer 2. Nei, jeg kan være med på nummer 2. Baris. Ok, greit. Ok, greit. Du må si ha det til. Ha det bra. Det kan jo Men det kan du ikke. Nei, men han gikk ut litt med den tonen at jeg vet vi skal snakkes etterpå. Vet du hva, jeg føler jeg vet hvem som kjæresten, og det jo egentlig visst dere har første runde. Så... Jeg ganske sikker på at vi står igjen med kjæresteparet her. Ja, det tror jeg også. Men det jo en ultimat test da, for å finne ut hvor ekte kjærligheten Jeg vet ikke om dere ser hva det her Det en granat. Granat. Ja. Ja, hva faen skal du? Hva det der? Så det granat. På film så bruker de tenna.
Ja, da ødelegger jeg denne. Jeg skjønner ikke hva. Jeg har dratt ut sprinten. Oi! Han er fotballspiller, vet du. Bare rolig innsida der. Han liker i hvert fall ingen fotball. Jeg håpet å se noen kaste seg over den, men det sparket der sier jo egentlig litt, da. Ja, du hadde jo åpenbart ikke sprengt opp stedet der, da. Ja, nei. Ja, det var litt dårlig. Men du syns at hans primalske beskyttelsesinstinkt trer inn og tar overhånd med å sparke vekk granaten, gjør at han viser seg å være... Det var nok til å trigge fight-responsen og sånn. Og det... Jeg tror det var en overlevelsesinstinkt på seg selv. Så han sto bare sånn her og bare... Skippa vekk. Det var ikke nesten bort, bare. Men jeg synes også skoa er et lite tell. Men jeg har en idé for å... Apropos det med liksom, primalske instinkter og sånn. Ja. Sjalusi er jo noe man kan framprovosere. Jeg må bare finne en hvor det bare kjøres skikkelig på, liksom. Ja, men... Alex Adams, Steps. Little stepsister takes butthole pics on vacation. Ja, da den... Skal jeg se på reaksjonen hennes nå, da, gutta? Ja! Han er smart! Han er smart! Nei, stakkars. Buksa nå. Du skal jo stå og se på nå. Hvem er det hun ser på, boys? Vi har det vi trenger. Men det er en siste test, da. Hva var det foreldrene hennes het, ja? Bro! Ja, 100%. Nei. Det er enten han eller han som røyker ut før Carlos. Nei, det er jo 100% Mr. Sharp her. Jeg tror det, ass. Ja, du ser på blikket når det var porno og greier. Hun bare lengta etter blikket hans, og så har de like sko. Du kan jo alt om hun, spiller fotball. Ja, men han er United-fan da. Hun ser ikke ut som jeg som liker United. Ja, la oss få avgjørelsen da. Bring in the boys again! Vi har bommet hver gang. I dag er på tiden at vi treffer. Carlos hadde oss nesten Carlos var faen helt sjuk, ass. Det var viktig, sånn det. Mathilde, kan du gi kjæresten din et nuss på kinnet? Det kan jeg gjøre. Please, boys. Manu-figuren står her og venter på deg. Det er sykest er nummer 1 nå. Nei, er det nummer 1? Nei! Fy faen, kom igjen da! Det var han! Jævlig bra. Det er bra, det er sterkt akkurat. I knew it!